Hei, velkommen til Karen Kjøk. I dag tenkte jeg å bake brød. Karen snabbt baker det brød. Til 2,5 limfer. 2,5 dl vetekloss. 2,5 dl rukkloss. 2,5 dl vetekli. 7 dl mjøl, 1 liter fyll mjøl, 2 dl solfrøen, 2 dl linfrøen, 3 dl russin, 2 dl mørk sirup, og 1,5 matred bikarbonat og 1 matred salt. Og nå skal jeg bare helle allting som vi... Så... 2,5 vetekloss. Rukkloss. 2,5 desiliter. Mjøl. Vetekli. 2,5 dl. Der. Solfrø. Andre frø. Russin. Bikarbonat. Salt. Mjøl. Så. Sirup. Det skal være mørk sirup, du vet. Nå skal blandes ihop. Snabbere. Jeg skal blandes her i typ 5 minutter maks. Når vi har blandet klant, vi skal helle i her. Jeg skal smøre litt fett, at vi tar fast her. Der. Det blir det. Åja, vi venter jo at det deget skal være klar. Jeg skal høye litt, gå snabbere. Så det skal være snabbt. Der. Vi på vei til ovnen, stoppe mine limper i ovnen, så vi klarer her, fine. Det må gå bra. Stoppe nummer 1 i ovnen, stoppe nummer 2. Så jeg stenger. Innen jeg stenger skal jeg telle for hvor mange grader det skal være i. Det skal være på vanlig varme, og det skal være i 150 grader i 80 minutter. Vi setter 80 minutter her. Der er 150 grader, og vi stenger her. Det går. Så det tar ungefär 90 minutter til brødet er klar. Takk! Nå skal vi kolla hur det gikk med det her limpan. Det ser jättebra ut. Så. Så. Jag ska försöka skära den. Oj, titta vad snyggt det blev. Jag hoppas det smakar bra. Tack.